Og det er helt fantastisk. Fordi at når klokka er fem, så går jeg fra middagsbordet, og så sier jeg til familien min at nå er jeg borte i to timer, og så går jeg ned i kjelleren, setter på meg headsetet, trykker på knappen, og så kommer foreleseren og de andre studentene opp på skjermen min, og så får vi en forelesning via PowerPoint, og så chatter vi ned i et hjørne, og så har vi en tavla som vi kan kommunisere på. Det at et nettstudie er fleksibelt og nettbasert, betyr ikke at det er mindre arbeidskrevende. Nettstudier skal ikke være noe mindre verdig i forhold til tradisjonelle studier, og vi er veldig nøye på at den faglige standarden ikke skal senkes noen ting. Nærheten til foreleserne og den tette kommunikasjonen de som jeg studerer sammen med, det må jeg vel kanskje fremheve som det beste med studiet. De skiller seg ut på den måten at vi er nok store i sammenlignet med mange andre institusjoner nå. Det er enormt rask respons når man sender inn spørsmål via e-mail. Jeg har sendt inn oppgaver på søndag, så ettermiddag har fått svar før lunsj på mandag. Det er liksom den følelsen av å ha kontinuitet på kontakten og veldig god oppfølging. Vi er nok antagelig størst på nettstudier på språk totalt sett i landet. Det tror jeg faktisk, uten at jeg har tallene helt klart for meg.